Hvordan oppsummerer du 3-1 mot Fram Larvik? Det var veldig gøy. Det var en jevn fotballkamp der vi var flinkere enn vi har vært på en stund til å holde gode avstander og liksom være et godt kompakt lag, så gjorde det vanskelig for de. Så selv om de var fullt på høyde med oss, så skapte de kanskje ikke så veldig mange sjanser, og så klarer vi å finne de rommene som gjør at vi kommer til noen sjanser og skårer noen fine mål, og på mange vis føler jeg vi vinner fortjent. Men det er en god fotballkamp der mange av Arendal-spillerne presterer det beste av det jeg har sett i hvert fall. Hva var gameplanen i dag? Vi var litt opptatt av at vi skulle ligge så kompakt at ikke de fikk rom mellom vår midtbane og backleddet. De er flinke å komme opp med mye folk der. Når vi kommer innlegg, så er det mye folk i boksen. Men inni der ville vi ikke ha de. Så der skulle vi prøve å være kompakte og være litt mer forsiktige, kan du si, med å presse høyt enn vi vanligvis er. Så skulle vi kjøre overganger, og så skulle vi, hvis ikke vi klarte overgang, så måtte vi være flinkere og holde litt fart i ball, så vi kom rundt og fikk slått innlegg. Fordi etter vår mening så var de litt svakere og ga fra seg mye rom på sidene, og det stemte jo ganske greit. I dag så starter Arendal med 3 lokale juniorspillere. Det har vært litt fokus de siste dagene i lokalpressen, dette med lokale spillere. Men det er 3 lokale juniorspillere som starter i dag. Ja. Hvordan synes du Sondre Tromstad, Ole Marius Hovestad og Yldren Ibrahima klarer seg i dag? Og spesielt Sondre Tromstad og Hovestad på kanten spiller seg veldig opp i løpet av kampen og er blant de som i dag står frem på en helt annen måte enn jeg har sett dem før. Med stor selvtillit, de tar offensiv initiativ som de lykkes med og er med å skape både mål og store sjanser. Og så klarer de å ta luven av framspillet nå i duellspillet og stå frem med en ganske god autoritet. Og Ylder nå våkner utover i kampen og får noen gode involveringer. Så det er, i dag er det mer enn godkjent på de 3. Så må vi jo være så ydmyke og si at om vi har flest lokale, så er det andre lag som har flere poeng. Så vi skal vel ikke bare stå og si at det liksom at vi er bedre på alle områder, men nå har de tatt noen fine steg i sommer, og litt sånn har jeg latt vente på seg før de får utløsning i kamp. I dag fikk de det. Det er jo spillere i dag som for eksempel Nikolai Aas og Marius Brun Henriksen, Sondre Kollen, Alexander Senkov. Altså det er en del spillere som har mye spilt i parlaget, som av ulike grunner ikke er med her i dag, og neste dag så var det også Christian Tveit klar. Betyr det at det nå begynner å bli vanskelig å ta ut laget mot Porsen neste helg? Det kan det fort bli. Det lever vi greit med. Det. Og spesielt sånn som vi spilte i dag, så gir det på en måte en litt sånn der positiv utfordring. For når du er på den bølgen du er nå, så har du kanskje lyst til å gi mer tillit til de som spilte, og så kommer det veldig gode spillere forhåpentligvis tilbake fra skade, og Christian som har lyst til å være med og bidra. Så det er en superpositiv problemstilling du drar opp der. Lykke til med resten av sesongen. Dette var kjempebra for alle som har glede i Arendal. Ja, det var det.